Når vogna skal felles ut, ta båndet som holder sideveggene sammen. Trekk sideveggene fra hverandre. Press ryggen bestemt tilbake. Press deretter fotenden nedover. Den fjærbelastede mekanismen går så automatisk i lås. Når vogna skal slås sammen, ta først av håndtaket bak. Beveg deg så inn i vogna. Trykk inn knappen og vri. Bruk motsatt hånd til å trekke ryggen mot deg. Gjenta det samme i fotenden. Nå vogna klar til å pakke sammen. Ta den ene sideveggen og dra imot det. Fest båndet. Sett inn slepestaget. Vri 90 grader til det går i lås. For å ta av staget igjen, trykker du inn knappen, vri 90 grader motsatt vei og trekk det ut. Bryteren til parkeringsbremsen finner du bak på vogna. Vri med klokka for låsebremsen, trykk inn knappen og vri motsatt vei for å løsne. På Kidreise Twin har vi tatt barnas komfort til et helt nytt nivå. Vogna er utstyrt med uavhengig hjuloppheng og svært gode støtdempere. Dempeeffekten justerer seg selv utifra vekta i vogna.